Hvordan tror du det er å holde skikk på den viltre gjengen i Fredrikssons fabrikk? Vi vet det, for vi har vært med på filminnspilling. Denne uke er det avslutning av en filminnspilling i Oslo. Det er Fredriksson The Movie som avslutter. Og Fredriksson Fabrikk The Movie. Unnskyld, Fredriksson Fabrikk The Movie. Det burde jo du vite hva den het, fordi at du har vært med på innspillingen. Ja, jeg var i hvert fall med et par dager og så på hvilke par timer. Ikke engang en lite statistrolle fikk jeg. Et par timer var jeg med og så på hva som skjer i kulissene når gjengen rundt Fredrikssons fabrikk skal inn på film. Kan du love at vi får se alle de kjente fjesene, Aud Schjødemann og så videre, som vi har sett på TV? Ja, alle, pluss et par nye. For faktisk så har det sneket seg inn folk som Hege Skøyen og Harald Heide Steen i noen rolle. Heide Steen, skal han sy? Nei, han vaktmester i filmen Fredrikssons fabrikk. Og det jeg la merke til med en gang jeg kom ned, det var at det så ut som det hadde like moro når de spiller inn film, som når vi ser jentene i systøver i Fredrikssons fabrikk. Vi har det så fint. Og så har vi han der. Helt toppen, det vet du. Så han er vi bare, så vi spiser han opp snart. Jeg er en litt loslitt vaktmester for dette bygget her. Det er ikke så mye han er med, men han er veldig sentral. Spesielt, jeg har noen erotiske scener med Elsa, som jeg ikke ville unnvært for noen pris. Hva er det min personal har gjort? Nå brinner det jo her overalt. Det er jo fullstritt hoppet. Jeg forstår ikke at man ikke kan få den her personalen å arbeide ordentligt. Jobba på, jobba på. Om Norge skal kunne, kan vi ikke brenne opp allting, altså. Jeg er så trøtt på det. 289. Hvordan ser det for en brandmann å bli skuespiller for en dag? Jo, det er gøy, det vet du. Det er ikke hver dag vi er med på dette. Så det er moro. Hva har du gjort i dag? Nei, vi har, håper å si, slokka brand hos Fredriksson. Alle kan være uheldige, Fredriksson. Ja, precis. Men vi har så mye å gjøre, så har vi ingenstans der vi kan holde bil. Så ringer de telefonen, og så tar du opp den. Ja. Og under du, så er det litt småprat med den. Jeg tenkte kanskje det var du som hadde litt tempo, ja. Har du full kontroll over hva du skal si nå? Det har jeg aldri hatt, det. Nei da. Jo, vi har det. Bosse har alltid hodet og sorterer ut så godt han kan, så da er vi i rute hver gang. Er det slik at du har pugget dette hele natten nå? Nei. Hørte du det? Rå latte fra høyre. Det er for sterkt. Anne-Marie Utesen, det virker som du har det moro mens du filmer. Ja, især i dag, for det er så veldig mye kjekke brandmunner her, skjønner du. Blir det mye venting? Ja, om det gjør ingenting. Men vi kan være ute og ha det så deilig, vet du. Jeg må skal gjøre naturlig. Altså, ikke et ord til pressen. Vi er bare gode venner. Det gjelder å slappe av med når man kan. Og det blir som regel hele tiden. Ja, noe mer om hva filmen handler om enn det bruddstykket vi fikk her. Det skulle vi ikke få lov å røpe, men filmen har i alle fall premiere 2. juledag i år.